Hei, og velkommen til enda en video. I dag så skal vi drive med biljardtrykkshot og fotballtrykkshot. Video sponsret av Chili Milli. Helt fra Pakistan. Nå har han Chili Milli. Nå må vi faktisk skynde oss ned til banen, så vi kan filme retten. Ses. Ha det. Nå skal jeg ta plass på hit. Slutshot nummer 1. Det er langt fra. Hei så folkens, og nå har jeg kommet med en venn, og jeg er en annen i Kusol-gjengen. Det så han på første video, faktisk. Han har vært med i flere når vi pranket Dani, så... Ja, så nå skal jeg ta backflip på bakken, som dere får se. Det var litt sånn dårlig film på grunn av skolen. Det er ikke så farlig da. Nå skal jeg gjøre noen trickshots, så let's just jump right into this trickshot thingies. Bye. Shot, du kan skyte. Banana? Ja, banana. Ok, folks, nå skal vi ha Chili Milli Challenge. Vi må trekke opp først. Det er sånne sterke gullrøtter. Dere ser, min er sydd. Se, min er sydd på. Ok, nå starter vi. Og første mann som blir ferdig med alle her, vinner. Og det er cirka 8 stykker her. Og det som er, du kan ikke sette flere i munnen. Du kan liksom på en gang. Du kan ta en om gangen. Ok, vi åpner. Nei, vi må åpne. Det kan åpne. Og så Sivert, han vil ta challengen på 2 stykker. Skal du? Ja. Da må du ta 2 stykker om gangen. Ja, men da må du bare ta det. Det skjønner jeg. Ok. Ok, er du klar? Ferdig. Gå! Nei. Jeg ble ferdig før det, Daniel, hvis jeg hadde 2 ganger jobbet igjen. Jeg ble ferdig før. Men jeg klarer ikke å svelge med en gang. Er du ikke ferdig med en gang? Nå er jeg ferdig med en gang. Ja, jeg ble vinner. Dette ble bare en sånn liten challenge. Men er det ikke slående nå? Dette ble bare en sånn liten challenge i trickshot-videoen vår, så vinneren er meg! Andreplass meg! Tredjeplass meg, hjelpeplass. Neida. Å, vent! Ble du ferdig? Du tok meg igjen. Jeg svelget rett etter deg. Oi. Ok, jeg kom til deg. Ok, la oss fortsette med trickshot. Trickshot 4. Gjør det rundt.
går. Trickshot 5. Cross smart now, you cross you. That was the last trick shot. I'm sorry, but it has to be the last trick shot. Nei, du tar ett til, og det er backflip. Ok, there's one last trick shot. Backflip, last trick shot. Of the video? Ny feiring. Shot 6. Ny feiring på FIFA. Men vi driver fortsatt med og, og, ja. Det var det. Og den. Med Sivert i bakgrunnen. Og Håkon. When you try your best, but you don't succeed.